Siste tilskudd til flåten i Skudeneshavn, et supply-skip som kom inn i dag, og akkurat i dag overtatt av Solstad Rederi. Gratulerer med nytt skip, skipsreder Johannes Solstad. Takk for det, takk. Går det stadig mot større spesialisering i Nordsjøen? Ja, det nok riktig å si. Også når det gjelder supply-flåten, det bygges stadig større skip med kraftigere maskinerier og særlig med kraftigere ankerhåndteringsvinsjer, slik at man kan møte utfordringene på de større havdyp. Det bores jo stadig på større dybder nå, og dermed trenger man sterkere materiell for å klare de oppgavene. Året 1964, og livet går sin vante gang i den tradisjonsrike sjøfartsbyen Skudeneshavn. Den 34 år gamle Johannes Solstad kom hjem fra Madagaskar etter å ha seilt mange år til sjøs. Johannes begynte først på islandsfiske, siden har han gått styrmanns- og skipperskolen, seilt på den norske Amerikalinja, og har de siste årene vært inspektør på skandinavisk Øst-Afrikalinja. Nå har han bestemt seg for å komme hjem, og han har en drøm om å starte sitt eget rederi. Veldig mange skulle ha sin egen båt, og jeg tror de må sitte der i front nærmest. Far min hadde jo ung båt, og da modnes den tanken med å begynne for meg selv. Ja. Og jeg fulgte jo med selvfølgelig på båter for salg og priser og på fraktinntekter og alt sånt. Så jeg tenkte, dette skal jeg prøve på. På Madagaskar hadde Johannes stiftet et nært bekjennskap med en polskfødt forretningsmann ved navn Synek Drotkowski. Han gikk inn med nesten halvparten av oppstartskapitalen, men fremdeles manglet Solstad nesten en halv million. Ja, jeg snakket med folk som jeg kjente litt, liksom, ja, hadde kjennskap. Og noen ble med mye mer enn jeg hadde trodd, og andre ble med mye mindre enn jeg hadde trodd. Pengene var jo litt forskjellige den gangen i forhold til det vi har i dag. Sammen med broren Per Gunnar, og blant andre Hans Kvinnesland og Arne Eidesen, får han etter hvert samlet nok kapital. Sammen er de nå klare til å kjøpe sin første båt, MS Prosper, som har en prislapp på 2,3 millioner kroner. Kaptein Kvinnesland og maskinsjef Eidesen, de fikk da bli med båten en tur for å se om de syntes det var greit. Og jeg fikk melding om at det syntes de, og da overtok vi den i Rotterdam den 15. september i 64. Rederiets første skip får det symbolske navnet Soldrott. Solstad Rederi etablerer seg i et lite og nøkternt kontor i andre etasjen over jernbanen i Skudeneshavn. Standarden er enkel. Og det var jo et gammelt hus, og av og til når det regnet så lekte inn, så Reidun hadde oppslått paraply inne på kontoret. Der hun satt. Av og til. Så hadde jeg ikke telefon, og så fikk jeg låne jernbanen sin telefon. Og når det kom telefon til meg der, så hadde jeg et kostet skaftebank til de loftet, så hørte jeg det, så sprang jeg ned. Solstad utvider med flere skip, og rederiet vokser sakte, men sikkert. Mange sjøfolk rekrutteres fra Haugalandet, men rederiets skip seiler over hele verden. Solstad begynner å få et solidt fotfeste i skipsfarten. Rett før jul i 1969 gjør amerikanerne et stort funn av olje og gass på norsk sokkel. Funnet er starten for en ny og viktig næring for Norge. Og innen 1971 er den første produksjonen i gang. Samtidig åpner det seg et helt nytt marked for skipsfarten, og Johannes ser en gyllen mulighet. Hvis amerikanerne med disse gamle båtene kan jobbe her oppe i Nordsjøen, så må vel vi som er født og oppvokst i Nordsjøen kunne gjøre det mye bedre. I 74 så ble det gjort kontraheringer av forsyningsskip. Da gjorde Solstad dette sammen med en del andre aktører i regionen. Men Solstad var, slik jeg har sett det, instrumentell oppi dette.
Solstad bestemmer seg for å kaste seg ut I oljeeventyret og kontrahere og bygge nye supplybåter. Det optimisme og pågangsmot, men på midten av 80-tallet går offshorebransjen inn I en vanskelig tid. Lave oljepriser og få kontrakter gjør at Solstad og mange andre rederier står I fare. Da datt oljeprisen så kolossalt, var den nede I $10 tror jeg, eller noe sånt. Og oljeselskapet innskrenka arbeidet sitt. Båter gikk I opplag. Det var jo tøffe tider. Og jeg husker en gang vi satt med en bank, og da måtte han Johannes garantere privat for noen deler av lån. Og det gjorde et utrolig inntrykk på meg, at han ville dette skal jeg klare. Det var mange som måtte gi opp da. Så dukker opp en stor kontrakt med oljeselskapet Mobil. Mange rederier prøver å få jobben, men det Solstad som til slutt drar kontrakten I havn. Mobilkontrakten sikrer driften videre for rederiet, men stiller også nye krav til kvalitetssikring. Det var ingen offshore-rederier som hadde kvalitetssikringssystem på den tiden. Nei, det var bare en telefonsamtale hvor en som ringte fra et rederi I Norge. Sånn at det er vist noe som heter kvalitetssikring, sa han. Og de sier at du har et godt system, kan du ikke sende meg en kopi, sa han. Gjorde du det? Nei. Nei, sa jeg, det kan jeg ikke. I kjølvattnet av mobilkontrakten går Solstein I et samarbeid med Ulstein og bygger ankerhåndteringsskip på Normann Mjolne og Normann Draupne. Dette Norges foreløpig mest teknologisk avanserte offshorefartøy. Etter hvert utover 90-tallet blir det bedre tider I offshoremarkedet, og rederiet bestiller flere og mer avanserte offshorebåter. Samtidig begynner Johannes Solstads sønn Lars Peder å gå gradene på sjøen. Allerede som 14-åring har han sin første tur til sjøs. Jeg var sjøsyk, og jeg husker lukten av røykefisk. Som vi hadde til middag ombord, og jeg etter ikke røykefisk ennå. Så det sånn på grunn av det. Johannes følger sønnen sin ombord på sin første tur, og mannskapet får tydelig beskjed om hvordan opplæringen skal foregå. Når han kommer ombord, så må du ta han hardt. Du skal ikke ha noen forskjellsbehandlinger, bare kjør han. Det var sikkert velfortjent. Lars Peder, han har jo I den tid han seilte, så var han vel innom alle båter I Solstad? Han hadde jo alt I blodet han av det som hadde båter. Jeg sikker på han kunne navnet på flere båter og kjente flere folk, eller meg jo. Lars Peder går gradene både på sjø og på land. I 1996 begynner han på befraktningsavdelingen og blir etter hvert befraktningssjef. Han overtar som leder for driftsselskapet I 1999, og I 2002 overtar han som administrerende direktør I det som nå blitt det børsnoterte konsernet Solstad Offshore. Han går inn I jobben med pågangsmot og ny energi. Veldig mye energi. Og veldig mye guts til å få ting gjort, få nye ting, skape nye ting. Han var jo en skarping på som faren på det å snuse opp butikk og få lukke eller inngå avtaler. Og det ser jeg enda mer I dag, at det var det beste valget jeg kunne gjort. Etter den nye generasjonen overtok, har selskapet ekspandert kraftig og utforsket nye forretningsområder. Solstad tidlig ute med å satse på subsea-markedet. Det bygges stadig større og kraftigere båter. I jubileumsåret 2014 har rederiet bestilt en av de største offshorebåtene som noen gang bygd. Normann Maximus, som latinsk for den største, skal leveres I 2016. Vi beveger oss stadig dypere, vi får større og større båter. For meg så bygger jeg faktisk strømmebåten hver gang. Altså. Solstads virksomhet blir stadig mer internasjonal, og skipen opererer over hele verden. Rederiet blitt en av storspillerne innen offshore på verdensbasis, og I 2014 ble Lars Peder valgt til president I Norges Rederiforbund. Hele Solstad-historien på mange måter et godt bilde på godt norsk entreprenørskap. Veksten både I antall båter, størrelse, kompleksitet, antall ansatte, det jo helt enormt. Dette har vært et teamarbeid som alle, og da mener jeg virkelig alle, både på land og til sjøs, har grunn til å være stolte av. Og som alle skal se at de har vært med på å skape. Så mye dedikerte folk vi har, og så lojale
och lägger ner en sån en formidabel insats, så är det klart att det gör min jobb förfärligt enkel. Fra sin spede oppstart i 1964 har Solstad Offshore vokst til et rederi med nærmere 50 skip og nesten 2000 ansatte over hele verden. Jeg aner ikke hva vi er om 50 år fra nå. Det gjør ingen, men vi kan få til hva som helst fremover. Det er klart, men det som må ligge til grunn, hvis vi skal få det til, det er at vi må arbeide trygt og sikkert ombord. Vi må være på hogget i forhold til nye markedsmuligheter. Vi må være fremoverlente i forhold til utviklingen av nye båter. Vi må være i front. Og vi kan aldri sette oss ned og si nei, nå er vi fornøyde. Og da sakker vi etter ut.